alle sammen, god morgen. Velkommen tilbake til en ny video. I dag skal jeg på litt av roadtrip med mor og Knut. Skal til Sweden, Sverige, stor utlandet. Så fikk akkurat melding for 10 minutter siden om at de var på vei, så jeg har litt dårlig tid. Trodde ikke de skulle komme før senere, så nå må jeg bare snabbe på. Skal dere få bli med. Hallo. Skal bare ta på litt mascara. Bare litt, for nå det så mye pollen i lufta, at det fy. I går så bare greiene hele dagen. Bare rant og rant. Dette var kanskje ikke den beste vinkelen å filme med. Lashes, no lashes. Ferdig. Jeg ser nå at brillene mine egentlig skulle vært vasket, og skulle sikkert gjort noe med dette ragget her også, men det har jeg ikke tid til. Her henger jeg bunaden min forresten. Fra i går, 17. mai, i dag det 18. mai, oi, natta, her var det mørkt. I dag har en av mine venninner, Henriette, bursdag. Så Henriette, hvis du ser på, gratulerer med dagen. Gaven din kommer, den bare litt forsinket. Skulle egentlig hatt rydda litt her i dag, ja, men nå det til Sverige vi skal, så da får den ryddingen bare utgå. Og i kveld det Grand Prix-finale. Det blir gøy. I dag så skal vi jo sitte mest i bil og litt sånn, så jeg har på meg yogabukser i dag. Det sånn deilig, det går liksom helt opp der. Nei, nå har jeg sluttet å surre. Nå kommer snart mamma og Knut, så nå kan jeg ta på meg sko og så har vi i Sverige. Nå har vi i Sweden! Akkurat nå. Welcome to Sweden. Det er fint da. Det er vakkert. Nå er vi fremme. Nå er vi i alle drikkevarene. Mamma er og pante flasker. For vi er så miljøvennlig. Det var lurt. Så nå er jeg her på Svinesund. Her det masse greier. Så hva er greia med det her liksom? Tre hotdog, kake, hamburger, pizza. Ok. Så må vi til denne sushi. Sushi! Nå har vi kommet oss til vegetarfryseavdelingen. Her det litt større utvalg enn i Norge. Det liker vi. Er du fornøyd? Ja. Nå måtte frøkene ha noe mat. Jeg har vært på gatesjøk. Nå er det kanskje nå alt det samme sted, da. Av de der dubsa. Gule gjerninger. Ja. Dem har ikke skjedd ting i heller. Thank you.
det en Norge fortsatt? Jeg så den reklamen at det var sånn Risen. Enser. Ha det. Kan kutte nå. Godt å verden. Hm? Godt å verden. Fy søren, ser det så godt sjukt ut. Å, fy flate. Candy. Welcome to Norway. Hvor det vi nå? Oslo Outlet. Oslo Outlet. Her noen sko da, eller det bare Skechers? Oi, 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 da ble det litt shopping der. Kanskje jeg kan ta en liten food haul? Åh, det begynte akkurat å regne når vi skulle gå ut av bilen. Så, ja da. Skal vi se, hvor skal vi sette dere nå? Her kanskje? I mørten? Er det en bra plass? Jeg har sånn lys her. Space. Be right back. Be right back. Oi, oi, oi. Åh, det var tungt. Skal vi se. Ja, jeg har jo da kjøpt en del vegetargreier, for i Sverige så har de masse sånn litt bedre utvalg enn oss. Så jeg kjøpte to pakker med vegetarkyllingburgere. Mm. Og så tok jeg med den her, egentlig bare mest for gøy, en grandiosa vegetar. Jeg har aldri sett det i Norge før. Jeg kan jo egentlig bare legge det rett til fryseren. Ups. Skal vi se. Vi gjør det, vi. In the freezer. In the freezer. Og jeg kjøpte en vegetarpizza. Ikke at jeg spiser så mye ferdig pizza, men den har jeg ikke sett før. Umf, Italian style. Cool. Så den ble med hjemme. Håper jeg har plass i fryseren nå, da. Skal vi se. Jeg har kjøpt stor pakke med vegetarnuggets. En pakke med veggiefars. Så jeg kjøpte to sånne. Det gjorde jeg. Veggiefars. Nei, veggieburger var det. Alright. Veggiebuller. Jo da, her var den. Og en veggiefars til. To veggiefars. Det er liksom greit å ha. Og dessverre så sender vi sånn big size. Skal vi se. Skal vi se hvordan vi skal organisere dette her. En ting jeg nesten alltid kjøper når jeg i Sverige, det kokosboller. Jeg synes det så godt. Så det jeg har kjøpt, med kokos på. Det var jo kjøpt uten også, men jeg synes med best. Så kjøpte jeg en pakke med riskaker, med popcorn flavor. Lucky Roll skulle egentlig kjøpe kaktus, men det fant jeg ikke, så det ble sea salt. Hvis det litt deilig å ha litt drops når jeg litt sånn i halsen. Den her så jeg på butikken i Norge også. Ikke mill-utgaven. Jeg tok en mill, ok. Det en vegetarisk postei. Så den tok jeg med. Og
veganblokk. Det en sånn type smør som ikke smør. Og så tok jeg med Healthy Co Proteinella. Det skal liksom være et litt sunnere alternativ enn Nutella. Palmolive free. Nice. Skal vi se. Jo, her blir mer frysevarer. Så kjøpte jeg en sånn stor pose med wokblanding. Det synes jeg litt deilig å ha. Så den slenger vi inn på is. Skal vi se. Oi, jeg har kjøpt is! Cola og sitron. Nå det jo snart sommeren, så da hadde jeg prøvd å ha litt lyst på ice cream. Det kan vi legge bak her. Denne. Skal vi se. Det er så gøy å gå i sånne butikker som ikke er i Norge, for da har man litt forskjellige ting man kanskje ikke har i Norge. Dette er en type granola med kokosnøtt og cashew. Åh, det var bra jeg så at det var cashew. Tenk at det hadde vært pianøtter. Fra Kellogg. Kellogg's. Kjøp meg te fra Plukka. Kjøp meg nesespray, fordi jeg var så tett. Mamma sa det var billig med nesespray i Sverige. Den her er jeg litt spent på. Det er mor Annas eplemos. Jeg har hørt at det er liksom digg å ta på havregrynet vår. Og så kjøpte jeg de to her. Vegansk candy. Fra Tutti Frutti. Tutti Frutti original og sour. De hadde en til, men den så ikke noe spennende ut. Når mormor og morfar var i syden og alt mulig sånn når vi var små, så kjøpte de alltid Tutti Frutti kjærligheter til oss. Jeg har aldri funnet de kjærlighetene igjen, men da ble det dem. Og så har jeg kjøpt to Ginger Joe's non-alcoholic ginger beer. De synes jeg så spennende ut. Det var på tilbud. Nesten alt er jo på tilbud i Sverige. Oi. Fullt i kjøleskapet jo. Det er ikke alltid. Det er ikke her. Og jeg har noe mer ryddelig plass. Har god om å ta det. Skal vi se. Hvor skal vi gjøre det, ja? Jeg har kjøpt havremelk. Det var veldig billig i Sverige. Jeg kjøpte to av den vanlige økologiske. Sånn. Og jeg unna meg selv to sjokoladehavremelk. Det var halv pris for hva det koster i Norge. Det sa jeg kanskje i sted også. Men jeg sier det igjen. Sånn, det var det jeg kjøpte på Maximat. Var det ikke noe mer? Jeg har kjøpt litt candy også, skal vi se. Altså når det kommer en hel bærepose med godteri, da har du et problem. Skal vi se. Kjøpt litt potetgull. Det var veldig billig i Sverige. Kjøpte en naturchips med dill og gräddfil. Tror det er noen sånn rømmegreier. Håper det i hvert fall. Det blir herlig. Og så kjøpte jeg Risto, en som er laget av linser, og en som er laget av kikærter. Jeg har jo smakt noe lignende fra normal, og synes de har vært veldig gode. Så da ble det noe sånt. Den er til pappa. Pappa hadde jo bursdag i går, og han elsker sånn banansjokolade. Jeg kjøpte den til han. Gratulerer med han. Og dette ble litt sånn impuls, men jeg har sett at den har kommet til Norge. Det er sjokolade med tyrkisk pepper. De selger det inn made in Finland, ja. De selger det i Norge i litt sånn mindre pakker, kanskje så store cirka. De koster jo 50 kroner bare det, så da i Sverige så var det to store sånne for 50 kroner. De hadde bare med tyrkisk pepper, ellers hadde jeg ville prøve noen av de andre smakene også. Men det ble to av dem. Og jeg kjøpte plopp, for det synes jeg er kjempegodt, veldig glad i karamell og sånn. Åh, så så jeg den her, og da kjøpte, det er mamma, kjøpte godteri til meg da, litt bortsett, vet du. Så den her må jeg være litt forsiktig med, fordi jeg har litt sånn uvanlig med at jeg har kjøpt sånne poser på normal. Jeg har kjøpt det to ganger, tror jeg. Ikke mer enn to ganger i hvert fall. Og da har jeg spist opp hele posen på en gang, altså i en, i løpet av en kveld. Så jeg er litt redd for at hvis jeg åpner den, at jeg skal bare, oh my lord, og så klarer man ikke å stoppe. Men jeg har i hvert fall kjøpt sånne UFOs, kaller man de. Å nei, var den også til meg? Jeg trodde mamma... Ok, det er bananchips. Passa på, står det. Har den kort holdbarhet, den kanskje.
Varför står det inte? Jo, där. Ja, den har allerede gått ut på dato. Okej. Hva får du spise på da? Den obligatoriske godtebiten-posen. Med masse snacks. Og jeg har kjøpt enda mer. Nå drikker ikke jeg så veldig mye brus, men innimellom så synes jeg det litt godt med litt av brus. Så jeg har kjøpt et brett med brus. Da blander jeg Fanta og Sprite. Liker de der lange beholderne. Så det står kamera og lener seg på nå. Et lite brett med det. Skal vi se. Vi var jo innom, ikke Nordby-senteret, hva heter det? Jo, den der outleten på Vestli. Og da var det superkampanje på denne greia her. Klarer vi dette med en hånda? Nei, to hender mine. Jeg kjøpte en sånn her. Så nå forventer hele familien at jeg skal drive og bake, og at alle skal komme og få smake. Jeg er jo kjent for ikke å være noe flink til å bake, men jeg håper at denne maskinen her skal hjelpe meg litt. Så den setter vi bort på her. Og dere, nå er det rotete på kjøkkenet. Det går bra. Og jeg kjøpte meg to luer fra Caritro. Jeg vet at det ikke er sesong, men det blir jo sikkert snart kaldt igjen etter sommeren. Så jeg kjøpte en grå, hvor det er sånn refleks. Jeg vet ikke om dere ser det. Sånn, og en rød. Cool. De synes jeg freser. Da har vi kommet i mål. Herregud, nå er det rotet der. Altså, når jeg sier at det er rotet det her, så er ikke det bare noe jeg sier. Nå satt jeg liksom alt over hele kjøkkenet her, så ja da. Det er bare å redde opp da. Tok meg en liten pause før jeg begynte å rydde. Nå tenkte jeg at jeg skulle spise litt vannmelon og rydde litt. Og så skal jeg slappe av litt. Ta en liten nap kanskje. Jeg får besøk i kveld. Vi skal se på Grand Prix. Så ja, har litt å gjøre før den tid. Men jeg kjenner jeg har sovet så dårlig i natt, så jeg er så trøtt allerede nå. Hvis jeg skal holde ut til midnatt, så se dette håret. Å, fint katt da, ja. Ok. Ok, jeg vet ikke hva jeg skal si. Kom snart tilbake. Jeg sovnet litt på sofaen, ja. Så nå venter jeg på Linn-Kristin skal komme. Tok meg gjerne litt av kokosbolle før middag. Ja, altså Linn-Kristin kunne få velge maten i dag, så dere får se etterpå hva det blir. Spennende. Nå er jeg på vei for å møte Linn-Kristin. Jeg har sovnet på sofaen, så jeg føler meg litt sånn halvødelagt akkurat nå. Men skal i hvert fall bort til T-banen nå, og så skal vi se hva det blir å spise. Jeg vet ikke om jeg sa det i Styler, men det Linn-Kristin skal velge hva vi skal spise, så det var veldig humpet her. Vi ses snart. Da, folkens, nå har Linn-Kristin kommet. Hei, hei! Så vi skal spise Burger King! Som når dere var i saks. Nå har vi spist mat. Linn-Kristin er bare på do. Nå satte jeg milkshake inn i fryseren, så nå har den blitt nice and smooth, og litt hard. Så, ja. Nå begynner det! Hvorfor kommer det ikke noe? Eurovision! Oh yeah! Nå er Esmeralda på TV. Nei, nå ble hun borte. Hvor er hun nå? Der har vi Esmeralda. Nå venter vi bare på ringeren i Notre Dame. Åh, det var så trist med Notre Dame. Altså, hvem er det som har meldt på Voldemort? Jeg mener ikke å være stygg, altså, men det er mye rart i Grand Prix.
Sing na-na-na. Hero Rainbow. Er det tid for Jon Ludvig fra Sweden? Oi, oi, oi. Nå braker det løs. Nå kommer Norway. Jeg har ikke hørt sangene. Oi, oi, oi. Nå ble det spanende. Heia Norge. Heia Norge. Var det? Hvor vi nå? Stadig nye dialekter her. Hva tror vi om det her, da? Norway! Ja, nå var Norway ferdig. Vi krysser fingrene. Det var Finland, var det ikke det? Altså, det er ikke meningen å være ufin, men hva er det for noe, liksom? Jeg vet at det er Island, men hva synes man om det her? Folk skal få være som seg selv, altså, men det var litt spesiell musikk. Ja, ja. Hurra for variert innhold i hvert fall. Ok. Ja, ja. Du. Oi. Du, ikke film nå. Se på Oi. Håret mitt da. Se. Vakkert. Vi ser fortsatt på Island da. Ja, ja. Madonna! Juhu! Jeg føler at hvert år så er det noen ny endring på hvordan de deler ut poengene. Jeg skjønner ingenting. Men akkurat nå så leder Sverige da. Heia Sverige! Nå måtte jeg bare filme litt, for akkurat nå leder Norge. Vi fikk 290 eller noe poeng av folka. Yay! Go Norway! 338 poeng! Anything can happen. Ok, folkens. Siste update her nå. Nå blir det enten Nederland eller Sweden. Hva tror vi om dette? Litt nervøs, jeg. Bring it on. Nederland eller Sverige? Oh my god! Da ble det Nederland, da. Stakkare, jeg synes synd på Sverige nå. Han ble så lei seg, så det ut som. Oi, oi, oi. Sverige, Sverige. Vi fikk 338 poeng til Norge! Oi, vi slo faktisk Sverige. Ja, ja. Med 6 poeng. Grattis, Nederland. Ja, ja, folkens. Det var Grand Prix for i år, det her da. Eurovision. Nå kjenner jeg at det er frøken her som er trøtt, så nå skal jeg gå og pusse tenner. Så takk for at du så på videoen min. Håper du koser deg og har en fin dag. Så ses vi i neste video. Ha det bra, og gratis Nederland!